Hei og velkommen til fredagstipset. I dag skal vi vise dere hvordan dere kan bruke PowerPoint til noe mer enn bare å lage presentasjoner. Noen ganger så har man behov for å lage litt enkel grafikk. Enten man trenger det til en logo, en illustrasjon til en webside, til en innlegg på Facebook eller noe annet. Ikke alle oss er eksperter på Photoshop, og da er det faktisk sånn at man i PowerPoint kan komme unna med det meste. Først så åpner vi PowerPoint. Og her har jeg gjort klart alt jeg trenger til å lage grafikken. Jeg skal lage en grafikk til vårt SharePoint frokostmøte. Og da har jeg samlet de delene jeg trenger. Jeg skal ha en sirkel som jeg laget ved å bruke standard verktøy i PowerPoint. Laget en sånn sirkel på denne måten. Jeg har hentet en kaffekopp fra et bildemateriale som jeg har. Og jeg har også laget ferdig en heading som jeg skal bruke til et frokostmøte. Det jeg gjør da, det at jeg setter alle disse tingene sammen. Jeg ønsker å ha sirkelen over kaffekoppen, slik. Og så ønsker jeg da å ha denne datoen over her, over kaffekoppen min, for å illustrere at dette er et frokostmøte. Og det jeg gjør da, for å kunne lagre dette her sammen, det at jeg markerer alle tingene, høyreklikker, og velger da lagre som bilde. Og her kan jeg da velge hvor jeg har lyst til å lagre det. Jeg lager det på skrivebordet akkurat nå, og velger da også kalle det for frokostmøte. Da kan du se her at da har jeg fått fram bildet. Det er ferdig lagret og satt sammen, og ligger nå som et bilde på desktopen min. Dette kan jeg nå bruke til å få min invitasjonsside til frokostmøte, som jeg skal vise dere hvordan resultatet ble. Da kan jeg skrive frokost.no. Og her kan du se da den ferdige grafikken som vi brukte til vårt SharePoint-frokostmøte nå i juni. Hvis du har noen tips som vi kan bruke, send oss disse til tips@ags.no. Og som alltid, hvis du trenger litt hjelp eller support på din bedrift, så kan du sende en e-post til support@ags.no. Det var alt for denne gangen. Vi ses i neste video.